This year, we were handed the task from the organizers to make up a program that was very specific on the challenges that we could encounter in the Barents Sea or in the Arctic. We have people from the operators, we have people from the service companies, we have people from the subsea equipment suppliers that all are here to share their strategy on how they tend to approach the Arctic and the Barents Sea. Jeg synes det er spennende at SP Harstad har tatt på seg og måtte diskutere alt Barents her. Og for vår del er vi veldig fornøyde med at jeg synes det er viktig at Nord tar på seg et ansvar med å diskutere de spesielle utfordringene vi har i Nord, at de diskuteres i Nord. Vi ser jo det at utviklingen offshore Norge vil jo mer og mer dreie seg om Barents og arktiske områder. Så, og Johan Castberg er jo det første eksempelet som vi ser på nå, som er et veldig spennende, stort funn på norsk sokkel med en stor utbygging. Det blir til nå verdens nordligste offshore utbygging, og det har jo en del følgeeffekter, både er det langt nord, men også langt fra land. Ja, det er også krevende reservoarforhold med grunt reservoar, så det er veldig mange særegenheter med dette feltet, som er både plasseringsmessig i Barentshavet og rent geologisk. Masse spennende utfordringer. Ja, den industrien som skal jobbe i de arktiske områdene møter jo flere problemstillinger. Det er værforholdene, det er logistikk, det er lange perioder med mørketid, og det er fare for is. Det vi jobber med nå, det er å utvikle konsepter og design som skal ta hand om både mannskapet og den lasten som skal opereres i nordområdet. This is quite an environmentally sensitive area, you know, and can we use automation and automated processes to protect the environment from being damaged? So can we observe the environment in the borehole and enable people to make decisions to shut the well in quicker and earlier so that we don't have any accidents, we don't have any spills, we don't have any you know, unforeseen well events, and we make the whole operation safer. Det vi gjør nå er det at vi starter i første omgang et eget såkalt student chapter, som vi vil kalle for Harstad-Narvik. Der vi ønsker å binde sammen forkurselevene på Høgskolen i Harstad med Høgskolen i Narvik, der vi da som SPE på vegne av bransjen går inn og kan hjelpe dem med denne bedriftskontakten og nettverksbygging inn mot bransjen og fremtidige arbeidsgivere. Vi trenger elever som tar tekniske fag. Vi trenger realfagsstudenter. Vi trenger egentlig det meste. For når det her begynner å utvikle seg, og når det her begynner å ta av, så er det ikke snakk om 10 arbeidsplasser her eller 20 der. Da er det snakk om flere 100 arbeidsplasser ulike steder i Nord-Norge. Og med bransjen i Harstad og det høyskolemiljøet de har her, og det tekniske høyskolemiljøet de har i Narvik, så tror jeg det at synergien med samarbeid, også blant studentene og nettverksbygging studentene imellom på de to lærestedene, vil være fruktbart. Vi ønsker å være spydspissen i teknologien for boreoptimalisering og sikkerhet ombord på en borerigg. Og det er veldig viktig for oss å kunne knytte til oss unge, ambisiøse mennesker, kloke hoder, som er flinke med disse tingene og som har lyst til å være en del av oljebransjen. For det første så er det jo en workshop som går inn på Barentshavsområdet, så for selskapets del så er det at vi sitter igjen med en bedre kjennskap til leverandørindustrien og til de problemstillingene som de ser i Barentshavet. Vi har veldig lyst til å være med på den reisen nordover nå, og vi har tro på at Barentshavet og nordområdene blir
det nye satsingsområdet fremover, så vi vil gjerne være med på det. Dette her er området hvor fremtiden ligger for norsk sokkel. Så for en leverandør som FMC så er dette her veldig interessant. I've never been inside of the Arctic Circle, and so it was a very pleasant surprise to land in the sunshine and see the aurora borealis last night, and then see the sun on the snow this morning.